president. Det kjekt med rødgrønne interne vittigheter. Det er ingen tvil om, president, at vi har et oppegående losvesen i Norge, selv om det er et rimelig lite miljø, rundt 280 loser, så betyr altså det at vi må se på, som flere har vært inne på nå, at det er tiden. Det har skjedd så mye på teknologifronten, på utdanningsfronten, på skipsfronten, på farledsfronten, og tiden er overmoden for en gjennomgang, som flere har vært inne på. President, kystministeren skryter av at hun i denne saken er på. Høyre er på i denne saken. Opposisjonen har vært på i denne saken. Kystministeren har kommet på i denne saken, og noe av poenget med denne er at du ikke faller av, fordi at når hun har satt ned et norsk offentlig utvalg, så blir det noe helt annet, og at man ikke mister fokus. President, til representant Botten, så har hun hver gang holdt innlegg etter mine interpellasjoner og mine representantforslag om maritime næringer og sånne ting, så lager hun et inntrykk av at hun nesten er den eneste på Stortinget som reiser rundt og snakker med folk i den maritime næringen, men det er altså andre Else-May Botten som også gjør, altså. Og mange av oss er Høyre, noen er fra Fremskrittspartiet, noen er fra KrF, og noen er fra Venstre. President, så jeg tror vi også har en god dialog med de maritime næringene, og hvis du ser på de representantforslagene og interpellasjonene som kommer, så er det fordi at vi er oppriktig interessert i emnet. President, jeg gleder meg til den videre utviklingen, så selv om vi er ferdig med representantforslag om dette, selv om vi er ferdig med interpellasjoner om dette, så kommer vi til å følge med, president. Fordi kystministeren har nå sagt at du er på ballen, det er kanskje vel, du er på båten. Hun følger med i det som skjer, og det er ingen tvil om at mange av de utfordringene som opposisjonen nå i et halvt års tid har påpekt, det må løses umiddelbart, det må løses nå, og så må de grunnleggende analysene på andre ting komme til. Når det gjelder Rommetveit og fjernlos, som jeg var inne på, så var vel ikke så var vel i hvert fall meningen min med det. Det var å spørre om de vil være en del av NOU-en og rapporten, hvordan det gjøres. Jeg er også kjent med at de delte erfaringer med det, men når de delte, så er de delte. Og dermed kan det være en mulighet. Vi har oppegående trafikksentraler i Norge, oppegående, moderne ting som kommer. Så med det så takker jeg for statsråden, jeg takker mine medrepresentanter som har deltatt i debatten, og så ses vi igjen, Else-May Botten. Da vil presidenten gi ordet videre til statsråd Berg-Hansen.